Don't jump on me. Stop provoking. Full mob. Og oh, der blir det bang. Oh my fucking god! Oi, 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 Take 2. Å, oh, shit, det er litt det. Press shift, full speed. La meg sitte på meg nå. Oi. Det var perfekt ut, det. Må ta en til. What the fuck? Hi. Oi, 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 oi! Damn. Opp igjen, da. Ok, en gang til. Oi, helvete. Å, oh, fy faen. Fy faen, hvor sykt det ser ut. Skikkelig bevor. Fy faen. Det er bare kjør. Oi, ah. Holy shit, what the fuck? Oi, fuck. What the fuck? Se hvor jeg lager. Oi, jeg. Og der var jeg følge helt bak der. Ja. Satan. Det var det just det. Skal vi line oss opp og kjøre, eller? Ja. Ta skikkelig farten. Ja, får vi vaste. Dead. Å, oh, da, oh, men! Perfekt. Oi, oh, sånn da! Nei! Er det noe på høyet på noen? Å, jævlig! Jeg tror det er noe som dør, da, helvete. Jeg fikk jo faen ikke opp, hva? Jeg trengte på med det, da. Å, oh, da, men. Skal vi tenke på det? Det er boom, stopp. Oi. Mer folk. Ja. Yes. Nooo. Oi, jævlig. Å, oh, fuck, jeg må ta høyre. Jeg er langt. Jeg er satan. Det er to som hadde på høyre på den her. Ja, det har det ingen som døde her. Åh, nå du... Åh, nei! Satt da! Nei! Elendig! Åh, jeg hopper en gang til, jeg! Helvendig! Oi, jeg tok det der! Oi, oi! Jeg hopper opp og trynner ut, jeg! Alla! Oi, ja! Jeg tror det er litt skummelt å stå her, nu! Oi! Åh, what the fuck? Oi! Hvem er det da? Det er meg. Nei. Hey. Hey. Nå lander på vann igjen. Kom ikke igjen til vann. Det var syke stopper. Sweet. Tok du kort siden eller lengt siden der? Tok du med bratt av sin siden. Ikke jeg flertes alt, jeg må si. Tatt opp. Nice. Jeg har tatt opp siden vi begynte å kjøre nå. Geronimo! Oi! Kompektet. Oi, jævlig! Å, oh, Jesus! Jeg tror jeg hadde banter en gang til, jeg. Han har 30 meter opp i lufta, det. Ja. Du er på noen som ser på oss. Litt igjen. Nå, 20 starter jeg fremfor. Ta han.
Jeg tror ikke jeg kommer fram. Dæven. Hva var litt bøye jeg? Hvis jeg fikk så jævlig fart der. Drakon. At vi sønner på andre siden. Ok. Jeg er opp med drakon nå. Oi, shit. Jeg så ser en båt der. Bra kjæbe. Nei, det vet jeg ikke. Nei! Ah, bedre. Hvor er det klint? Hæ? Hvor er du død?